Det rare er at de lærerne som har betydd mest for meg, er de som har gått utenom læreboknormalen og utenom reglene og utenom det de egentlig skulle gjøre. Den ene av dem var en fyr som fant ut at jeg var kjempegod til å tegne, og han stimulerte meg til å fortsette med det veldig sterkt. Han gikk til og med til det skritt at han fikk adgang til å gi meg S i stedet for meget, som var den høyeste karakteren. Og det var veldig moro. Altså, det var et eller annet som ikke sant, ga deg et sånt løft. Men det var ganske interessant, fordi at det de lærerne gjorde, det var at de ga en glede, de ga en selvtillit, og de ga meg en, kan du si, inspirasjon til å gå videre med de andre fagene som var ganske kjedelige. Det må ha gått ganske mange lys opp for meg i skolen, det ligger liksom i sakens natur på en måte, men jeg tror noe av det mest spennende var, vi hadde en lærer i tysk på engelsklinjen på gymnasiet som het Hendrik Howard. Hun hadde skrevet læreboken Dichtung und Wissen, husker jeg, sammen med sin mann, og var en fantastisk pedagog. Og det hun fikk til, som jeg ville tro det i utgangspunktet var umulig, det var å få meg til å forstå koden i tysk grammatikk. Og det interessante ved det var at hun altså gjorde ved det motsatte av det som er sånn, ikke sant, den klassiske, nesten sånn ikoniske måten å tenke seg grammatikkpugging på, altså ved det motsatte av pugging, for hun gikk veien via dikterne, via de store forfatterne, via Goethe, Schiller og så videre. Og ved liksom å forklare det hele gjennom lyrikken, gjennom de poetiske, episke fortellingene og så videre, så fikk hun, i hvert fall meg, plutselig til å forstå poenget med rytmen i grammatikken, og jeg skjønte altså den teoretiske grammatikken via litteratur. Den jobben lærere gjør er veldig viktig. Veldig, veldig, veldig viktig. Ja, den er helt grunnleggende for forming av personligheter, for å bibringe kunnskap, inspirere til å skaffe mer kunnskap, altså ikke bare gi sånn abstrakte ting som folk skal kunne, men til å utvikle viljen til å søke videre på en måte.